Før jeg setter i gang med den syke leilighetstouren deres, er jeg bare nødt til å stikke innom, fordi jeg er, som dere vet, i et samarbeid med Ideal of Sweden, og jeg har nok en gang vært så heldig å få lov til å bestille meg mine favorittprodukter. Denne gangen har jeg blant annet bestilt meg tre forskjellige telefondeksler, og det er de her. Sykt, sykt fine. Jeg kommer til å linke til alle produktene nedenfor, om noen av dere skulle ha lyst på de her, og med rabattkoden SKAU15, så får dere da 5% rabatt i hele 2 uker. Det er bare å bestille. De er jo så nydelige, og jeg har fått inn så mange spørsmål forresten også om hvorfor jeg har iPhone 11 Pro deksel til en iPhone X, og det er fordi at disse dekselene passer rett og slett for iPhone 11, iPhone X og iPhone XS. Så det er så mange forskjellige modeller som kan bruke de her dekslene, og det er grunnen til at jeg har dem også. Jeg har også bestilt meg 2 til produkter, og det er den sykt fine, altså hva kan man kalle det? Veske-lommebok-sak, holdt jeg på å si. Det er masse oppbevaring, og den er jo så sykt fin i en sånn grønnfarge, og jeg har ikke så veldig mange grønne ting i min garderobe. Og så har jeg kjøpt meg denne PC-mappa her. Jeg elsker PC-mappene til Ideal of Sweden, lever for dem, og tok denne gangen i vinrødt, fordi jeg synes den var så sykt fin. Igjen, Ideal of Sweden har så mange forskjellige produkter. Det er ikke bare telefondeksler, men det er så mye annet også. Så jeg kommer til å linke til nettsiden deres og Instagramen deres nedenfor i infoboksen, så kan dere gå og ta en titt på siden og se om det er noe dere forelsker dere i. Dette var i hvert fall mine favoritter denne gangen, og igjen, husk å benytte dere av rabattkoden SKAU15 om det er noe som faller i smak og noe dere kunne tenke dere. Så da tenker jeg vi kan sette i gang med den etterlengtede leiligheten. Jeg håper dere gleder dere. Hei, Victoria! Hvordan har du det i den nye leiligheten? Veldig fint. Dette er en sykt uferdig house tour, det skal bare nevnes, fordi vi er inne i en veldig vanskelig tid nå. Noe som vil si at IKEA, det er ikke et alternativ. Så dette er en midlertidig leilighetstour for dere. Nettopp litt her. Så da får dere se sånn, ish, hvordan det har blitt. Og så lover jeg at det skal komme en oppdatert igjen. Men jeg holder mitt ord om at når jeg nådde 70 000, så skulle jeg ha en leilighetstour. Så jeg håper dere liker det uansett. Men hvordan trives du så langt da? Veldig bra. Det er så deilig å slippe pendlevei og alt sånt her. Jeg har det så sykt bra. Kan vi få se badet? Ja. Som at jeg ikke har sett det før. Her kjører vi profesjonelt opplegg. Wow, wow, wow. Det er som sagt veldig uferdig. Men det er et sykt fint nyoppusset bad. Jeg elsker det og synes det er så sykt fint. Hvor lang tid pleier du å bruke på å fikse deg på morgenen? Alt fra 10 minutter til en time. Har du et produkt her inne du ikke kunne levd uten? Godt spørsmål. Jeg vet ikke om de regnes som et produkt en gang, men definitivt linsene mine. Jeg ser ikke en damn shit uten. Du, det er første gang du flytter alene. Hvordan går det med klesvasken som har ligget der i 4 dager? Vet du hva? Fun fact. Jeg hadde aldri tatt en klesvask i hele mitt liv før jeg flyttet ut. Og det har gått så som så. Jeg har vært flink til å vaske klærne. Ikke like flink til å ta dem ut og henge dem opp. Men jeg gjør fremskritt hver eneste dag, vil jeg si. Her er den fantastiske kongen. Det er veldig stort, veldig romslig. Her kan man jo lage flere TikTok-danser. Ja, ja, ja. Her har vi masse plass til å henge både jakker og sko og hele pakka. Så det er sykt digg når vi får gjester, blant annet. Hvem er det som har flest sko i gangen? Uten tvil deg. Ja, det var det jeg så nå. Jeg har 1, 2 par. Hva i all verden? Og du har resten. Jeg lover å rydde etterpå. Apropos gjester, har du hatt mange gjester her? Vi har ikke hatt mange gjester her, vi er jo i en koronatid. Nå skal vi si at de fleste er i karantene. Noe som er dritbra. Hold dere hjemme. Virkelig tips fra oss. Men vi har hatt et fors før alt skjedde. Hvor vi hadde en del gjester. Og det gikk veldig bra. Fortsett fra at vi fikk en liten nabeklage, kanskje. Hva sto det i den meldingen? Det sto at vi er høylytte og ikke var ute på tida, og at det her hadde skjedd flere ganger, men jeg tror det er bare alle ganger. Det er løgn, for det har det ikke. Jeg tror det er alle ganger vi har danset TikTok-danser. Ja, det må det være. Så er dette soverommet ditt. Dette er soverommet mitt. Visste du det, eller? Det er så rart at jeg er sånn, oi, herregud, wow, så fin det her. Ok, velkommen inn. This is where no magic happens. Eller? Velkommen inn! Og du har så stor og deilig seng. Ja, veldig. Den er faktisk enorm. Vis meg hvordan du sover i sengen din. Fun fact om meg, jeg sover som at jeg er død. Altså, jeg ligger...
ting. Hva dette her? Hvorfor ligger denne legendevarmkoppa på senga di? Litt sånn snikskryt på siden. Det Hotel Cæsar varmkoppa mi. Jeg har vært med Hotel Cæsar til dere som ikke visste det. Så jeg har vært så heldig å ha litt Hotel Cæsar produkter. Men favoritten er Hotel Cæsar morgenkoppa mi, som jeg bruker hver dag. Hva heter du i Hotel Cæsar? Victoria Hobson. Hvilken side av senga sover du på? Når jeg er alene, så sover jeg gjerne midt i senga som en sjøstjerne. Men det er nok det som er min side. Hva er de lappene på veggen der borte? Det her er faktisk det hyggeligste å våkne opp til. Her har flere kollegaer og andre YouTube-display skrevet fine lapper til meg om alt fra liksom inspirerende ord til ting de syns om meg, egenskaper, sånne ting. Oi. Og det er faktisk så hyggelig å våkne opp til. Det gir meg en skikkelig boost om morgenen, så det er skikkelig glad for å kunne snu meg rundt og ha på siden av meg. Er dette klesskapet ditt? Ja! Hva er favorittplagget ditt? Jeg er så heldig å ha to klesskap. Ett på denne siden, og ett på denne siden. Men favorittklesplagget mitt, det må nok være en av disse. Oi, de var fine! Takk, jeg elsker å være litt ekstra. No shit! Så glitter og glam, det er meg. Så dette er kjolen jeg brukte på Vixen da jeg var finalist. Så dette var finalistkjolen, dere. Og det her er en jeg brukte på Splay sitt julebord, blant annet. Så sykt fine. Takk. Hva er det dyreste du eier? Veska her. Oi, er det en Chanel? Det er det. Hvor mye kostet den? Det trenger vi ikke ta i plenum. Er du et A- eller B-menneske? Godt spørsmål. Jeg vil nok anse meg selv som et B-menneske, for jeg elsker å sove lenge. Men samtidig så er jeg en som liker å få mye ut av dagen, og når jeg først liksom skal på jobb og produktiv og sånn der. Så en god blanding. Hva er din favorittserie? Fun fact til meg. Jeg er ikke glad i serier, egentlig. Det vet jeg. Vi klarer ikke å se på en eneste serie sammen. Vi kan følge ikke med. Jeg er mer filmmenneske, men om jeg måtte velge favorittserie, så tror jeg det må bli Side om side. Det synes jeg er så gøy. Når var sist du gråt? Det var faktisk i går. Da satt jeg her. Grunnen til at jeg gråt er fordi at jeg har startet med et nytt spennende prosjekt. Jeg filmet litt klipp av meg selv, så ble jeg veldig rørt og emosjonell og følsom og sånn. Og da begynte jeg å gråte litt. Hva har du her inne? It's a secret room! Dette her er faktisk morsomt, fordi egentlig så er det her et walk-in closet. Men som dere helt sikkert nå har sett, så har jeg da to gigantiske skap. Så jeg har ikke behov for enda et walk-in closet. Derfor har jeg gjort om mitt walk-in closet til kontor. YouTube-kontor. Oi! Hva er det du pleier å jobbe med her inne? Her går det i YouTube, skriver manus, jobber med masse kule ting, og redigerer og gjør det vanlige arbeidet. Skal vi danse eller farme kjendis? Ja takk, begge deler. Så det er jo helt jævlig at du ser sånn ut og jeg ser sånn ut. Og så jeg meg selv i den plakaten der. Her som dere ser er det også helt sykt uferdig. Det er... Litt sånn ødelagt fjevebekk. Jeg har ikke fått tenkt å bilde, men midlertidig kontor. Gleder meg til å få dratt en tur på IKEA når vi kan det. For å rett og slett få kjøpt inn og hengt opp og mat litt og gjort det sykt bra, så gleder jeg til den 100% ferdige leilighetstouren. Den blir 1000 ganger bedre. Det skal bli så bra! Ja. Jeg gleder meg. La oss fortsette. Hvem er det som bor her borte? Du, det er å slippe bak kamera, tror jeg. Nei! Er det du som bor der, egentlig? Jeg vet ikke. La oss se. Ok, la oss se her. Der ser du helt horehuset ut. Her bor Helen. Dette er Helen sitt rom. Wow! Wow! Sjukt kveld! Oi, masse rot! Tongle på kreset. Vet du hva jeg tenkte på? Hva? Vi er i karantene, og vi har fortsatt ikke klart å rydde denne leiligheten. Vi har ikke klart å rydde ut av flyttesker. This is the reality. Nei, men vi skal gjøre en skikkelig ryddeskjev. Det skal vi. Hvordan fungerer det å bo sammen med meg, egentlig? Veldig bra, synes nå i hvert fall jeg. Jeg er ikke noen forskjell. Vi var jo veldig redde for det, fordi vi var redde for å ødelegge vennskap og alt sånt her. Nå er vi jo i tillegg i karantene, så vi er jo liksom... Vi har fått testet det vennskapet her en gang for alle, da. Det er satt på prøve, men det går dritbra, og vi storkoser oss, og jeg kunne ikke hatt det bedre i hvert fall. Har dere kranglet enda? Dere, det er rart å si dere. Har vi kranglet enda? En gang! Ja. Det var ikke en sånn krangel, det var en diskusjon. Vi sakker etter hverandre. Nei. Det var en diskusjon. Hvorfor diskuterte vi, Helen? Kan jeg si det på kamera?
dere må lure på hva den flotte diskusjonen bestod av. Den var spenstig, og vi ordnet opp etter 7 minutter. Ja. Hvor mange kopper kaffe drikker du i løpet av en dag? 2 til 3. Og det beste jeg vel enda ikke har gjort, som vi skal, det er å drikke morgenkaffen ute på hennes balkong. Hun har en balkong, og ja, vi kan ikke vise så mye. Og da skal vi sette opp stoler og bord og gjøre det skikkelig, skikkelig hyggelig. Så der skal vi sitte til kanskje soloppgangen hver morgen før vi drar på kontoret. Next up, dere. Stua. Velkommen til stua vår. Som dere ser. Ingen TV-bøy. For den klarte vi å knekke. Men her er i hvert fall stua vår. Verdens største, fineste sofa. Kommer litt puter og tepper og sånn for å gjøre det litt koselig. Og litt på veggene. Og litt på veggene. Det er flere som har sagt sånn, å herregud, du sier det som et lager her. Da tenker jeg, nei. Det gjør det ikke etter hvert. Hvor er det favorittplassen din i sofaen her? Her? Ja, det gjør det faktisk. Jeg sitter mest der. Det her er det jo genialt å ha gjester. Vi spruta champagne oppe til veggen her, så leiligheten er godt innvia, for å si sånn. Har vi noen planer for hvordan vi vil gjøre stua vår? Jeg har lyst til å male veggene. Vi skal tenke opp masse bilder og gjøre det skikkelig hjemmekoselig. Jeg får kjøpt planter, TV-benk, flere lykter og lys, og bare gjøre det sånn skikkelig til vårt hjem. Det blir gøy. Skaper familie. Ja. Hva hører du mest på høyttaleren i stua? På denne fantastiske luksus... I nesten ingen lyd. I nesten ingen lyd, null bass. Altså, min favorittsang at the moment er First Man av Camila Cabello. Det er mange romantiske kvelder. Rødvin eller hvitvin? Jeg har alltid elsket hvitvin, men nå har jeg kommet hit. Ja, nå har jeg kommet i midtlivskrisa i en alder av 21, så nå nyter jeg et glass rødt. Her er kjøkkenet vårt. Ja, og det er så sykt fint. Spesielt elsker jeg den øya her. Samme her. Her kan vi lage mye gøye matvideoer. Ja, jeg vet. Vi har allerede brukt det så mye. Det er jo her vi liker å filme, kan jeg si. Ja, er du glad i å lage mat? Jeg er faktisk veldig glad i å lage mat. Jeg tror jeg er decent. Jeg er flink når jeg vil og gidder. Det er du. Hva må du alltid ha i kjøleskapet? Oi! Ja, dette er kjøleskapet vårt, forresten. Her har vi litt diverse, men jeg tror nok alt jeg må ha. Max, fordi jeg er avhengig og reddull, men det er vi tomme for nå, så I need to get to the store. Hva er det ekleste du noen gang har smakt? Kenguru. Kødder du? Har du spist kenguru? Ja. Hæ? Hvor da? Dritnæste mat og helsa i 7. klasse. Hva er din favorittmat? Sushi. 100%. Vi har jo også et sykt fint annet område her. Det er ikke så veldig fint nå. Det er bare en liten kjapp titt. Men det kommer til å bli sykt fint med et fint spisebord. Stoler som vi fremdeles ikke har. Da kan vi endelig invitere venner og familie på middag. Ha innflytningsfest, og det gleder vi oss så sykt mye til. Så det blir veldig bra. Ja, arbeidsplass og alt i ett her. Vi har jo ikke leit. Og på dette bordet ligger det også masse ting vi skal selge. Så er det noen som er interessert, så hit oss opp in the DMs. Kenwood presser, hva er dette her? SodaStream har vi. Det er ikke noe vi har fått, altså. Bare sånn at vi ikke selger videre. Nei, nei, nei. Det er bare at jeg har kjøpt en svær kjøkkenmaskin, den der. Og da fulgte det med produkter som vi ikke trenger. Men du, jeg har rykter om at vi har takterrasse. Det har vi, og det er mange som har spurt, hvor er det fineste stedet i leiligheten? Jeg elsker leiligheten. Der oppe. Men definitivt takterrassen, så la oss ta en tur opp dit. Oi! Så, vi har allerede hatt noen sykt fine kvelder her oppe. Det er så sykt fint med solnedgang og det hele, så jeg gleder meg til det blir sommer, og vi kan grille, og vi kan invitere over folk, og ha piknikk og alt sånt her. Det blir sykt bra. Hva er din form for drømmedeg? Her oppe. Og at man har et kaffe, vin, kaffe, andre godkaffe, ligge her med en ur og se på stjerne. Uansett hvor stjerne har du. Hvordan går det med kjærlighetsskolen da? Generelle tips. Alt skjer for en grunn. Følg magefølelsen. Og det som er ment å skje, det skjer. Takk for deg. Takk for meg. Ha det. Ha det, love you.